Jeg skal snakke om rennermotoren i Wolfenstein 3D. Wolfenstein 3D ser sånn som det ut. Så det en slags 3D-visning. Ja, det på en måte en helt ekte 3D-visning. Alle veggene helt beine. Og vi kan ikke se opp eller ned, vi kan ikke snu på hodet. Og vi kan heller ikke bevege oss opp og ned, sånn som det her. Når han fyrer en Wolfenstein går sånn som det her. Det er forskjell for han dum som går sånn som det her. Så det 6 frihetsgrader i tredimensjonalt rom, sånn X, Y, Z, og roll, pitch og yaw. Og vi har bare 3 av de, X og Y og yaw. Hvor kommer de navnene fra? Nå kan vi se at det samme tekstur på de 2 veggene. Jeg har ikke tid til veldig mange spørsmål. Det samme tekstur på de 2 veggene her, bortsett fra at den ene litt mørkere enn den andre. Det en gjennomgående visuell effekt. Vekk med deg. Hei, du. At det har litt forskjell på veggene, men det sånn at nord-sør-veggene lysere enn vest-øst-veggene. Alt et rutenett, sånn som Stig sa, det en veldig enkel måte å begynne på. Så vi kan se for oss en sånn XY-tabell med verdier for de forskjellige cellene. Dørene, de skal jeg ikke implementere. Og sprites, sånn som den lampen som henger i taket der, skal jeg ikke implementere. Men jeg skal implementere 3D-motoren. Da skal vi begynne med litt matematisk bakgrunn for problemstillingen. La oss betrakte dette rommet her. Det firkantet. Veggene har lys. Det et slags diskorom. Veggene har farge. Men vi skal anta at disse lyser. Og da blir det sånn at det kommer noen sånne lysstråler. Så nå fikk jeg generert opp en lysstråle. Den ser oransje ut, kommer herfra, går i en eller annen retning. Så at lyset går i alle retninger. Så når vi genererer opp flere stråler, så blir det litt mer kaotisk. Og det liksom, det er ikke lett å få så veldig mye mening ut av et sånt rom. Men det er en ganske reell representasjon av hvordan det rundt oss. At det kommer, uansett hvor du i rommet, så får du lys på deg fra alle retninger i rommet. Så det vi gjør når vi skal lage Wolfenstein 3D, eller ta et bilde, det eller se med øynene våre, det å redusere det til noe som fornuftig, og det har jo selvfølgelig med biologi å gjøre hva vi betrakter som fornuftig. Hvis vi setter inn en vegg, nå har jeg satt inn en svart vegg her, sant? Så ser vi at den kan stoppe alt lyset fra ene siden, sånn at det turkise spekteret finnes bare på denne siden, og alt annet finnes i en herlig suppe på andre siden. Men vi har fått redusert det litt da. Vi kan sette inn flere vegger. Nå ser vi at det en sånn tendens her oppe inne i hjørnet her. Den skjermet fra veldig mye, så den har i hovedsak farger her nedefra, som greier å liksom komme seg helt inn i hjørnet her. Vi kan sette på enda flere vegger. Da er tendensen sterkere. Og så er det et sånn gap her i veggen for å slippe inn noe lys som helst. Nå holder vi selvfølgelig på å lage et pinhole-kamera for de som ikke har skjønt det. Det blir en klarere gradient, grønn, gul, oransje, rød, lilla, fiolett, som om det er to forskjellige farger.
Og hvis vi gjør den åpningen ganske liten, så det på en måte hvis vi later som vi setter en fotosensor på den veggen, da, så får vi et bilde av rommet rundt. Og det verdt å merke seg at bare ut fra at vi gjør det med denne åpningen, så blir bildet opp ned i forhold til, eller speilvendt i forhold til virkeligheten. Hvis vi gjør åpningen mindre, så får vi mer fokusert bilde. Jeg kan gjøre den litt større for å peke på hva det som dårlig fokus. At det her der strålene går litt sånn forskjellige retninger mot samme plass, så får du ikke den klare gradienten som i rommet. Så vi tar åpningen mindre for å få bedre fokus, og hvis vi gjør den for liten, så får vi nesten ikke noe lys i det hele tatt. Men der skal vi jukse, og i stedet for å være virkeligheten, så skal vi være matte. Så vi skal idealisere det, sant? Vi har den fotosensoren her. Og så har vi hullet i pinholkameraet der. Og så har vi verden her ute. Den har kanskje objekter. Jeg vet. Og så tenker jeg at det sånne stråler da. Som går gjennom der. Da bare betrakter vi det totalt idealiserte fokuspunktet som et punkt, og ikke et område. Ja, så de her sånn litt like store ish. Jeg har ikke vært veldig nøye med det. Og så ser vi at lyset fra hjørnet av de treffer sånn at den ene blir så stor, og den andre blir så stor. Og det korresponderer til at den som nærmere fokuspunktet ender opp med en større projeksjon enn den som lenger vekke. Så det utgangspunktet for det som vi opplever hele tiden, at ting som langt vekke mindre enn de som nærmt. Og det kan vi regne på, men nå tror jeg skal ha mindre støy. Hvis vi bare har ett punkt her ute. Så spørsmålet vi nå skal prøve å besvare hvor havner vi her? Den posisjonen skal vi kalle X-market. Posisjonen relativt til et eller annet. Vi må ha et utgangspunkt. Så da sier vi at midt på dette kaller vi projeksjonsplanet. Jeg skriver på engelsk av en eller annen grunn. Og så sier vi at midt på projeksjonsplanet, det utgangspunktet vårt. Og det definert av som rettvinkel her, ut til fokuspunktet. Så hvis vi fortsetter den linjen, til vi kan lage den trekanten her, så har vi to formlike trekanter. Den vinkelen er like stor som den, og de to er 90 grader. Altså er de vinklene like store. Så da kaller vi denne posisjonen X,
det er hvor langt ut til siden objektet vi projiserer er plassert. Og så skal vi finne x-merket. Den som går innover her, den kaller vi Z. Og så kan vi kalle den Z-merket. Og siden de trekantene er formlike, ja, jeg kalte det punktet for x-merket. Men det er egentlig den avstanden her vi er interessert i, x-merket. Siden trekantene er formlike, så kan jeg si at x-merket delt på x er lik z-merket delt på z. Og av det kan vi avlede at x-merket er lik x ganger z-merket delt på z. Dette skal vi bruke for å projisere når jeg kommer til det. Så det var første porsjon med matematisk bakgrunn. Og jeg tenkte vi skulle begynne her. Men jeg har, som Stig og Ingrid Espelid før han, jukset litt. Jeg har satt opp en røys med JavaScript, og så skal jeg kompilere det her til WebAssembly. Så jeg har en masse sånn støttegreier. Og jeg får inn fra WebAssembly, så får jeg inn en peker til masse bytes, en peker til masse bytes som jeg kan forandre på, og de har disse dimensjonene, de bytesene. Så det første jeg må gjøre, det er å lage en tryggere abstraksjon enn bare en peker, for det liker vi ikke å jobbe med i Rust. For det er unsafe. Så lager jeg en slice i stedet. For de er trygge. Og hver pixel er det er 32 bits per pixel her, så det er 4 bytes per pixel. Men i stedet for å lage bare en flat array med bytes, så skal jeg lage en flat array med pixler. Og det er bare så mange pixler. Og da må jeg ha pixler, og de skal jeg lage her i Types Rust. Det er bare et støttebibliotek. Eller en modul. Rød, grønn, blå, alfa. Og de skal være tett pakket og i den rekkefølgen som jeg har spesifisert. Så det må jeg be om å få. Og du skal kunne aksessere alle feltene. Sånn, en enkel datatype. Så det jeg har lyst til å få ut her, det er en slice av pixler. Men det er feil type, så da må jeg si betrakt denne pekeren som om han var en peker til en helt annen type. Så det ligner på reinterpret cast i C++. Er du pålagt å ha med alfa, eller har du tenkt å lage transparent? Det er bare det som jeg har å forholde meg til fra JavaScript. Ok, så det er en endimensjonal array-aktig av pixler, men jeg har lyst til å ha en todimensjonal, så da skal jeg bruke et bibliotek som heter ND-array, altså for n-dimensjonale arrays, som
er et API et n-dimensjonalt API oppå en flat array, underliggende array. Og ND-array har array, og så har en array view, som er hvis du skal se på en array som noen andre har definert, og mut hvis du skal kunne editere den. Og vi vil ha den i 2 dimensjoner. Vi vil lage den ut fra den formen som er screen height ganger screen width. For han oppgir den største dimensjonen først. Så vi kommer til å jobbe y, x på den. Og så må man ha screen slicen vår. Sånn, da har vi en screen vi kan jobbe med. Different mutability. Ja, nei, jeg må ha den. Og så sender jeg den inn til render-funksjonen. Jeg pleier ikke å dra inn så utrolig mange ting. Jeg pleier ikke å bruke de her wildcard-greiene når jeg importerer ting, men det er litt lettere i dag. Da kan vi jo iterere over den, for eksempel altså er det litt sånn teit å hente ut alle dimensjonene. Så det er en feil. Ja, nettopp. Dette kommer jeg til å glemme flere ganger. Den from shape-funksjonen kan gi en feilmelding. Du må bare anerkjenne det når vi gjør sånn at programmet krasjer hvis det skulle skje. Da itererer vi over hele skjermen, og så fyller vi den med farger som stiger sammen med X og Y. Så da kan vi make det og laste det opp her. Sånn. Yes, da har vi ting på skjermen. Den er selvfølgelig 320 ganger 200 for de som lurte. Ok, men det er ikke det her vi vil ha. Vi vil ha det som Wolfenstein gjør, er at han ser på den her. Og så siden vi ikke er i virkeligheten, men vi lager vår egen virkelighet, så trenger ikke vi å sende lyset gjennom fokuspunktet bak på et projeksjonsplan. Vi gjør det litt andre veien. Så velger vi et fokuspunkt, og så velger vi et projeksjonsplan foran fokuspunktet. Og så sender vi stråler ut fra øyet, eller kamera, gjennom projeksjonsplanet og til objekter i scenen. Når vi gjør det på den måten, så blir bildet riktig vei i stedet for speilvendt og opp ned. Og så kan vi velge at vi vil se hva som er i denne retningen, i stedet for bare sitte på og vente at det skal komme lys inn derfra.
Så det vi skal gjøre nå er å eller det trikset til Wolfenstein da, er å dele skjermen i 320 søyler, og så sende en stråle i hver kolonne av skjermen, for å se hvor langt inn du kommer før du treffer noe. Så vi skal iterere over X, og for hver av de så skal vi finne en eller annen dybde. La oss bare anta 200. Og så viste jeg i sted hvordan du kan gå fra... Nei, det er ikke det vi skal ha nå. Vi skal ha... Ja. Jeg har fasiten liggende som jeg kan lese litt fra når jeg mister plassen min. Ja, så vi skal gå fra... vi skal begynne med å ta en hardkodet settverdi, og så skal vi si at alle veggene, som vi ser, altså vi skal, for hver kolonne på skjermen, så skal vi si at vi kommer bare 200 piksler inn, eller 200 lengdeenheter inn, og så skal vi late som det er en vegg der, og så skal vi projisere den veggen. Så den veggen skal være 64 høy. Og det tilsvarer X i det diagrammet, eller siden vi skal se midt på veggen, så det tilsvarer sånn at X blir en halv vegghøyde der. Men la oss bare finne høyden på hele veggen. Ja. Så, og høyden på, den projiserte høyden er selvfølgelig X-merket, så vi skal bruke den ligningen X-merket eller X ganger Z-merket. Så X-merket eller X ganger Z-merket delt på Z. Og Z, den har vi hardkodet. X, den har vi laget en konstant ut av. Z-merket, den skal vi kalle distance to projection plane. Og den skal vi bare knabbe herfra. Det er litt matte som vi kunne snakket om, men vi kan spare tid på å la være å snakke om det. Men de konstantene og tingene jeg regner ut nå, de bare gir oss et oppsett av avstand til projeksjonsplanet og størrelse på projeksjonsplanet som gjør at vi får en field of view på 60 grader. For det funker bra for folk. Ok, så når vi har en vegghøyde, så har vi lyst til å tegne vi har lyst til å fylle den kolonnen på skjermen fra 0 til så høyt som taket går. Med takfarge. Og fra taket slutt til gulvet begynner, så har vi lyst til å fylle den med veggfarge. Og fra gulvet slutt og ut, så har vi lyst til å fylle den med gulvfarge. Og de fargene får vi bare definere.
jeg kan ikke tenke meg noe alternativ til det her. Så vi har lyst til at veggen skal være midt på skjermen, sånn at taket, det vil da være begynne på skjermhøyde del på 2 minus vegghøyde del på 2. Og gulvet, det vil være under taket så høyt som veggen er projisert. Nå klager han på at han ikke kan dividere en float på en int, som må gjøre det til en int. Expected usize, for det at jeg bruker det her for å iterere, og den indekseringen tar inn usize, sånn at han har typeinferert ting, at de skal være usize. Ok. Ja, samme her nede. Ok, så da har vi samme sett i hele skjermbildet. Så da er det klart at alle kolonnene blir helt like. Så det jeg tenkte å gjøre videre. Først skal jeg bare fikse en ting, fordi at den smellen har jeg gått på så mange ganger, og det tar tid å debugge. Som er at hvis veggen nå er høyere enn, den projiserte veggen nå er høyere enn 200, så blir ceiling 18 trillioner piksler ned. På grunn av overflow og så videre. Så jeg skal bare fikse det. Ved å gjøre den utregningen som e-size. Så må vi ha maks. Oi. Og så skal vi gjøre det sammen med gulvet. Eller det tilsvarende med gulvet. Tada! Og der er det en feil. Sammen. Ok, så neste skritt, da skal vi begynne med raycasting. Det er det det heter når du går fra fokuspunktet og sender en stråle ut i verden for å se hva som skjer. Og da må vi ha et punkt som vi sender strålen fra, og så må vi sende den i en retning. Og da bruker vi et annet bibliotek som heter cgmat, som er plenty relevant, som gir oss for eksempel todimensionale vektorer. Og ut fra den så skal vi også gi en todimensional vektor
som er det punktet i verden der vi treffer på noe. Og nå ser vi alt i verden fra toppen av, og så er posisjonen XY. Det blir mindre røde streker her nede. Og så er det hjelpefunksjoner i det biblioteket for å kunne lage en vektor skikkelig enkelt. Så da bare gir vi en arbitrær posisjon, og så ser vi positiv x-retning. Jeg skal kalle den retningen for øst. Og da, yes! Er det ingen rød streker lenger. Så når vi har det punktet der vi intersekter, så har vi lyst til å se det relativt til den posisjonen som vi har. Intersection point minus pos. Da får vi den vektoren her. Opp. Men vi er interessert i Z. Og for de som er ok med vektoraritmetikk, så vet vi at vi har den retningsvektoren som går der. Og prikkproduktet mellom den vektoren og den vektoren er den lengden Z. Så det var så dypt jeg hadde tenkt å gå inn i akkurat det. Så da kan vi ta prikkproduktet med retningsvektoren. Og det er Z. Det er en ting til vi trenger å gjøre i den funksjonen her før vi går og implementerer cast ray. Som er at nå kaster vi i samme retning fortsatt for alle kolonnene. Vi gjør ingenting med dir-vektoren. Så det vi trenger er å lage det her projeksjonsplanet, dele det inn i 320 biter, og så kaste rayene gjennom hver av de. Da tror jeg skal jukse litt igjen. Da kan vi generere en vektor som går til høyre, vil denne gå, ut fra retningsvektoren. Og vi lager en... Vi går frem så langt som vi skal til projeksjonsplanet. Altså vi går i retningsvektoren så langt frem. Det er midten av projeksjonsplanet. Venstre siden av projeksjonsplanet, det er hvis vi går fra midten av projeksjonsplanet i retning, i negativ retning høyre, altså i retning venstre, med halvparten av bredden på projeksjonsplanet. Så da finner vi venstre siden av projeksjonsplanet. Det side er... Så side er... Hvis retningsvektoren går frem, så går side til siden, og det er en enhetsvektor. Så skalerer vi den med projeksjonsplanet, for vi skal over hele planet i så mange inkrementer. Screen width, ja. I så mange inkrementer som bredden på skjermen. Så det side er den forskjellen i retningsvektor mellom hver kolonne av skjermen. Kanskje dette blir klart nå. Så for hver kolonne, altså i hver iterasjon av denne forloopen, så skal vi sende en stråle som går i retning
i retning venstrekanten av projeksjonsplanet, pluss sideretning gangen så langt som vi har kommet. Så da går vi gjennom alle kolonnene i hele skjermen. Og så skal vi normalisere den, sånn at det blir en retningsvektor i stedet for bare en vektor. Da kan vi implementere CastRay, og den skal vi implementere så dum som vi kan. Da bare sier vi at vi traff en vegg i 200 enheter i den retningen som du ser. Så hvis vi prøver å se for oss hvordan det rommet så du på midten, alle veggene er like langt vekke, så det er et sirkulært rom. Ok, nå må vi ha et bedre rom å jobbe med. Der har jeg jukset litt. Jeg vet om en rom, sånn bygenerator du kan bruke. Ja. I JavaScripten min så har jeg laget opp et sånt kart. Så nå skal vi se om vi kan kaste stråler inn i den firkanten der. Så nå må vi bare ta imot den. Den kommer inn sånn som den skjermen. Og så får vi også posisjonsvektor og retningsvektor fra JavaScripten, så jeg bare tar inn alt det der. Ja, den var jo en U8, så vi trenger ikke transmute den. Pointer. Jepp. Tenner vi den til renderfunksjonen vår. Den trenger ikke være mutt, den mappen. Prosedyr, det skal være akkurat sånn som de der. Og da kan vi ta de vekk herfra. Sånn. Og så må vi sende inn kartet også til CastRay-funksjonen. Da har vi det. Ok, så må vi tilbake på den. Nå kan vi projisering. Da står vi her et eller annet sted, og så skal vi kaste en ray. La oss si vi skal kaste den i den retningen, til vi kommer til en vegg. Og så skal vi finne ut her skjedde det. Og kollisjoner kan bare skje der som det er en sånn strek i rutenettet. Så vi skal jobbe ut fra det. Og faktisk så skal vi aligner det såpass mye at vi begynner med å finne den nærmeste kryssningen. Og så går vi herfra. Og når vi har funnet den, så vet vi at ok, da skal vi se i den cellen.
Og neste celle neste celle er i umiddelbar nærhet. Vi skal se på et subsett av alle strålene, nemlig de som går til høyre, og primært til høyre. Altså de går mer til høyre enn de går opp og ned. Og da vet vi at den neste cellen vi skal se på er en av de her tre. Men la oss bare begynne med å se rett frem. Gå til den. Og så da blir den neste cellen her nede da. Sånn, og så se på den. Så vi kommer til å lage en forløke som setter x lik denne, og så går vi utover. Så vi skal bare sjekke en celle i kartet for hver kolonne bortover. Siden vi vet at det går primært til høyre, så kommer vi ikke til å trenge å sjekke to. Altså hvis han hadde gått primært nedover, så måtte vi sjekke mange celler per kolonne vi gikk bort. Nå skal vi ta det subsettet der vi bare kan ha en forløke med x som går bortover. Begynner der. Så du må ha det første krysningspunktet. Hva faen er det? Sånn. Det må være det første krysningspunktet. Vi skal gjøre sånn at alle cellene er 64 ganger 64. Og den konstanten skal vi kalle square size. Sånn at den cellen som vi står i nå, sin x-posisjon, ja, den posisjonen vi har nå, hvis vi deler på square size, floor, ganger med, ja, det er den cellen på kartet som vi er i. Hvis vi ganger opp igjen med square size, så finner vi den. Så at vi hadde den x-posisjonen, og nå har vi funnet den x-posisjonen med liner der. Men det vi har lyst på er å finne den neste, så da kan vi ta pluss 1 der. Så da har vi funnet den x-posisjonen her, som tilsvarer den streken der. Og så skal vi finne krysningspunktet der. Og det finner vi med å ta x-en som vi skal til, minus x-en som vi var på. Det er x-endringen vi trenger å gjøre. Men vi har lyst til å finne hvor langt vi trenger å gå i retningsvektoren. Så da tar vi retningsvektor. Nei, ja. Hvor langt trenger vi å gå? Vi trenger å gå sånn at vi kommer opp i ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Nei, jeg kan jo bare peke på hva de heter, de forskjellige. Så nå er dx den avstanden her.
Og så skalerer jeg det sånn med å dele på dir, x og ganger og i det hele tatt. Så dir, det er den. Dist er lengden på den. Sånn at dir ganger dist, det blir den vektoren. Så når vi tar pos, som er den posisjonen, pluss dir ganger dist, så kommer vi til dette punktet. For vi må dit for å ha et utgangspunkt. Det er sånn. Og da kan vi iterere over det. Og så er tanken at hvis vi finner noe på kartet, som ikke er 0, så har vi en krasjbang. Ok, vi må ha en y, så vi kan bare begynne med å ha den y-en fra krysningspunktet. Ja, det ble jo det samme som det her. Bare y. Sånn. Og hvis vi finner en krysning da, så kan vi regne ut hvor hen vi er i XY space. Og da skalerer jeg det opp igjen til de store enhetene, der hver celle er 64 ganger 64. Og så ser jeg igjen den samme typen skalering der for å få punktet langs med strålen som vi ser på. Ok, nå er det litt forvirrende at den pos heter pos, fordi at vi har mange posisjoner vi jobber med. Så jeg skal kalle den O for origo. Der vi begynte. Nå kan den se ut nå. Types different mutability. Hvor var det? All green. Jeg vet ikke om det var helt perfekt da. En fiksby. Ja, men det er ikke den som gjør det.
etterfølgende implementet noen ganger, men ikke mer relevant. Ja, det her burde jeg hatt klarere for meg, sånn at jeg klarte å forklare det, sånn at jeg klarte å gjøre det riktig. Der, ja. Vær litt forsiktig, da. Ok, så det er plenty buggy. Ikke minst fordi at vi ikke gjør noen endring på y-en, så vi skal fikse den fiksen igjen. Pause snart, Magnus. Ja, vi fikser den y-en, og så tar vi pause. Ja. Y-en skal vi, i stedet for å la den gå sånn fra celle til celle, så skal den gå gradvis nedover som en float. Det var jo fullstendig uaktuelt på Wolfenstein sin tid, men han brukte fixed point automatikk. Det var mye raskere. Ja, og i det hele tatt mulig. Så da må vi vite hvor mye vi skal oppdatere med for hver celle. Sånn, y pluss lik dy. Og da skal vi skalere den retningsvektoren. Vi har en retningsvektor som går sånn som det her. Og så skal vi skalere den sånn at den går over hele sånn. Sånn at når vi går i en celle til høyre, så skal vi gå så mye y nedover. Og da skal jeg bare knabbe den utregningen. Et step i det vel på den. Ja, det er utregningen. Ta-da! Så hvis jeg er her litt sånn i nærheten av den veggen, så er han her på et vis. Men foreløpig så oppdager vi bare de transisjonene som går den veien, at når du går dit så begynner du å krasje. Det som mangler nå, som gjør at den veggen er sånn tuk-tuk-tuk i stedet for smooth, det er når streken krysser i y-retning, og at du da kommer inn i en celle. Sånn, så ja, det er ikke så veldig klart, men akkurat her så krysser han over der før han går inn dit. Så vi mangler å sjekke denne cellen. Men nå tror jeg det er pause. Ok, hvor var vi? Vi var der at vi klarer å intersekte med veggene når det skjer en sånn X-celleovergang, men ikke en Y-celleovergang. Og så har vi masse bugs rundt omkring. Så jeg tror bare jeg skal begynne med å skrive ned forventningene. Som er dir X, den må være større enn 0. For ellers så kan vi ikke spasere sånn i rutenettet. Ja, jeg lurer på om det er den viktigste forventningen vi har nå. Ja, det tror jeg nok. Så da begynner han å gi seg helt i stedet for å gi feil resultater. Yay.
Så denne sorten gjør en early return eller noe sånt? Nei, stekker noen der, og så WebAssembly veldig tilgivende her, av en eller annen grunn. Ok. Ok, så det vi har lyst til å få til nå, det er å få inn de her i-interseksjonene. Hver gang strålen krysser ned sånn, så skal vi sjekke den. Så da er algoritmen gå bortover i X, sjekk den ruten. Hvis Y har endret seg, sjekk den ruten. Ok, Y har ikke endret seg. Gå bortover i X, sjekk den ruten. Ok. Hvis Y har endret seg, aha, men vi må endre Y-en. Så gå bortover i X, sjekk den ruten. Oppdater Y-en, sjekk den ruten. Da vil vi finne den krysningen der. Og så gå bortover i X igjen. Så da skal vi, etter Y-en her, så skal vi sjekke om vi krasjer i den nye cellen. Og så sa jeg hvis Y har endret seg, men det trenger vi ikke sjekke, for hvis Y ikke har endret seg, og vi kommer her i koden, så vet vi at det er åpent der på kartet. Og da skal vi finne Y-krysningspunktet i stedet for X-krysningspunktet. Og det blir stort sett bare oppdatert sånn som det her. Ja, er det riktig nok? La meg det er riktig nok. La oss se. Nei, det var jo kjempefeil. Selvfølgelig, Y-en er jo allerede F64. Sånn at jeg må runde av til cellen i stedet for. Tada! Så hvis vi snur oss oppover her og ser opp der, så blir alt helt bananas. Og det er fordi at her i den avrundingen der jeg sier floor, det er egentlig da antar jeg at nå krasjet vi i toppstreken av den cellen. Den. Så hvis vi kommer til den cellen, og så runder jeg av Y nedover, floor, så kommer jeg opp til den streken. Men hvis vi sendte strålen oppover her, krasjer når vi kommer til den cellen her er en plass, så sier jeg flora i Y-en, da kommer jeg opp hit. Det var derfor rendringen ble så forferdelig rar når jeg så nordover. Og det vi skal gjøre med det, er det trikset her. Og så har vi også den begrensningen som vi snakket om i sted, at nå kommer vi bare til å sjekke for én Y-endring for hver X-endring. Så Y kan ikke bevege seg fortere enn X. Så Y kan ikke bevege seg fortere enn X. Sånn. Bam. Da får vi ikke lov å endre noen ting. Ja, men de er positive. Skal vi se. Jo, nettopp. Det som skjer nå er at field of viewen er så stor at det her vil aldri være sant for alle strålene som vi sender ut, og da får vi ingen output. Så da skal vi gjøre den litt greiere. Sånn at vi kan si, det er ikke sikkert at vi klarte å regne det ut. Da må vi bare snu alle de her.
siden vi har gjort det til en option, så må vi pakke inn de gode resultatene, og hvis vi kommer ned hit, vi kommer bare ned hit hvis det ikke er en vegg å treffe, så hvis kartet er litt dårlig. Og der som vi kaller den, her, så kan vi gjøre sånn, se hva vi får tilbake. Hvis vi får tilbake et kollisjonspunkt, så unwrapper vi det, og hvis ikke, så hopper vi videre til neste kolonne på skjermen. Tada! Ok, så neste punktet da er å utvide raycastingen til å støtte alle vinklene. Så jeg tegnet inn med grønt det området som vi støtter, sånn at det er rett bort, og så ned til så lenge som delta x er minst like stor som delta y, og det er den 8. delen av hele 360 grader. Og det vi kunne gjort, som var det første jeg gjorde, som er sånn det ser ut som det er gjort i Wolfenstein kildekoden, det er å skrive en masse ifs og buts inni den koden her, og få det til å funke. Og liksom, hvis du kommer nedenfra, så må du runde av med ceiling i stedet for floor. Det vi skal gjøre i stedet for, er å bare la den funksjonen her være sånn som den er, og si at det er for å kaste en ray i retning sør, øst, øst. Og så skal vi gi han andre argumenter, sånn at han klarer å gjøre jobben sin. Ja, hva kaller han? Ok, så da skal vi lage en funksjon som wrapper den, og utvide den litt grann. Fortsatt så skal vi gå i retning sørøst. Men her så har vi den condition der som må holde, men her skal vi trikse det til. Så hvis det var false, så kan vi jo kalle den som vi hadde med de argumentene. Da funker alt bra. Hvis den er true, så skal vi gi den et annet bilde av kartet, som er den, hva det heter, transponering, når du snur den sånn, tjup. Og så må vi jo mappe koordinaten og retningsvektoren tilsvarende. Og det er bare å flippe den. Og så, neste ting, er å mappe resultatet som man gjør tilbake. Pi kan jeg kalle den. Det skal funke. Så da skal vi kunne se på hele den kvadranten som er her nede, der x og y er positive, delta x og y. Det kan vi. Litt vanskelig å se hvor det slutter å funke, men det er når veggene begynner å bli bøyde. Ok, så tror jeg bare skal kopiere de resterende funksjonene, for de er litt mer kompliserte, dessverre. Men det er prinsippet jeg bruker da.
Det er å sant, flippe X for å få X-retningen til å være positiv, flippe Y for å få Y-retningen til å være positiv. Ja. Så de funksjonene jeg har kopiert har litt mer avansert signatur, fordi at de gjør litt flere ting. Så jeg må bare få det til å funke, men det er ingenting banebrytende nytt i det som jeg nå kopierte. Men det lar oss kaste rayene i alle retninger. Ok, da har vi lyst til å teste med et bitte litt mer avansert brett. Tada! Ja, så nå er det ganske lett å se at det er en ekte projeksjon. Ok, hva er det neste vi vil ha? Textures. Ok, så da skal vi først gjøre UV-mapping. Når vi gjør projeksjonen, så skal vi finne U- og V-koordinatene. Og det er bare et andre navn på X og Y. Men de er forvalgt textures, så du har en fantastisk texture. U går bortover her. V går nedover her. Og når vi ser i scenen, så skal vi finne de koordinatene. Og de skal vi finne på to helt forskjellige måter. V-koordinaten skal vi bare interpolere fra toppen av veggen til bunnen. Så det her vil tegne veggbiten, så da skal vi ha en eller annen V som vi skal interpolere med delta V, og det skal være la oss si at den er square size, som er 64 høy, delt på wall height. Den er F60. Delta V, V. For hver vi går nedover, så skal vi oppdatere V med delta V. Da går den fra 0 til 64, men vi vil ha den fra 0 til 255. Sånn, S-byte. Nå kan vi tegne en fin gradient. Og da trenger vi ikke den konstanten lenger. Tada! Ok, så den som vi implementerte, han har en bug. Dere ser det blir veldig flatt når vi går inn til veggen. Og det er fordi at vi begynner ved på 0, mens hvis veggen begynner over toppen av skjermen, så må vi regne med at texturen er der også, på en måte. Så hvis real ceiling, som jeg tok vare på i sted, hvis den er mindre enn 0, key size.
Så vil vi at V skal være lik delta V ganger Og hvis ikke, så kan vi begynne på 0. Da funker det mest bedre når vi er nærmt veggen. Ok, da har vi en V-koordinat. Da skal vi ha en U-koordinat. Da trenger vi bare å finne U-koordinaten for den første oktanten. Og så har jeg spoiler alert. Du må flippe U-koordinaten for hver eneste av de transformasjonene som vi gjorde på verden. Men det har jeg bare kopiert inn, så det er ordnet. Så U-koordinaten, når vi krasjer med en vegg, når vi går bortover i X-retning, sånn. Yeah! Sier vi har den intersection-pointen, så er U-koordinaten den lengden der. Så det er litt avrømning og sånn. Det er noe square size. Burp! Så de gjorde det i Wolfenstein også, at de aligner alle teksturene med boundaries på blokkene. Ja. Det er det ene som går an. Ja. Så, men jeg merker jeg er over på å kopiere ganske mye nå. Det får gå. Ja, sant. Rund av til floor den igjen. Ja, akkurat denne utregningen har jeg rett der oppe. Sånn. Tada! Da har vi U-koordinaten derfra. Ja, vi må bruke den også for at vi skal kunne se den. Jeg henter den ut her. Sånn. Ja, det var ikke helt ideelt. Den er klar for alltid. Ja, jeg har selvfølgelig tatt den andre enn den jeg sa jeg skulle ta. Det er når strålen går på siden av veggen at den får U-koordinat nå. For det at jeg har ikke gjort den tingen som jeg burde gjøre. Jeg tror det var intersection X. Sånn. Der var den utregningen. Og så skal vi sette 0 her nede. Unnskyld. Der var det. Så når du ser rett på en vegg, så har han noe U-koordinat, mens når du ser veggen fra siden, så er U-koordinaten hardkodet og blir 0 eller 64, alt etter hvor mye han er flippet. All right. Så U-koordinaten for den andre retningen. P.x. Ja. Litt mer da må vi ta vare på den her. Sånn. Finne koordinaten som vi krasjer med. Og så gjøre den tilsvarende utregningen med å runde av og floore. Men vi vil også her er det Y minus avrunding, og her er det avrunding av noe her, minus X.
Det er fordi når vi står inne i et rom sånn, så var økende uretning sånn, når vi så på den veggen. Og når den er flippet, så er den sånn. Og da vil vi at når du ser på den veggen her nede, så skal den gå den veien. Da blir det liksom samme retning på alle veggene. Så økende y-retning tilsvarer økende u-retning. Økende x-retning tilsvarer minkende u-retning. Derfor blir de utregningene negativ av hverandre. Altså denne utregningen er u versus denne utregningen er u. Og da har vi koordinater som vi kan lese i en texture-map. Jeg skal bare gjøre den tingen som jeg nevnte i sted, som jeg ikke hadde gjort, men som vi burde gjøre, som er å flytte den her opp. Fordi at det kan være at du krysser i y-retning før du har krysset i x-retning. Så det her er bare litt elbow grease for å få det til å funke. Så nå funker det å stå i nærheten av en vegg, og så vil han fortsette å være her, og ikke ramle ut av eksistens. Ok, nå har vi lyst på en texture. Og texture har jeg jo selvfølgelig jukset litt og lastet inn allerede. La oss bare se på den PNG-filen som noen på internett hadde til meg. Han er litt spesielt lagt opp, sant? For det at først kan jeg jo nevne det at her ser vi at vi har både lys og mørk variant av alle teksturene. 64 ganger 64. Og hver av de er 64 ganger 64, ja. Og så er det 2 varianter av hver av de. Så er det 3 forskjellige teksturer på hver linje. Og så er det 19 teksturer i høyden. Så det er 5-dimensjonale data da. Så det er 64 ganger 64, 2 av hver, 3 på linje, 19 nedover. Men det kan vi heldigvis nøste opp i med den her ND-array. Den vil vi ha 5-dimensjonal. Ja, i stedet for de som jeg skrev inn der. Det var 64 ganger 64 det innerste, sant? Lys og mørk variant av hver. 3 på linje. 19 nedover. Men du kan ikke bare liksom gange med 64 for å komme ned på neste linje av teksturen, for det at de var jo liksom ikke delt inn sånn. Så for å komme fra en pixel til pixelen til høyre, så må du opp med 1 i arrayen. For å komme ned en linje i en texture, så må du hele bredden av hele bitmappen ned. Og det var 64 ganger 6. For det var 6 sånne ruter på en linje. For å komme over til neste lys-mørk variant, så må du 64 bort. Og for å komme fra en rad av textures til neste rad av textures, så må du 64 ganger 6 ganger 64 ned. Hva nå? 4. Ja, det er 3 på en linje.
For å komme ja, jipp. For å komme fra den teksturen til den, så må du opp med 64. For å komme fra den teksturen til den her, så må du opp med 64 ganger 2, og så videre. Da vil vi at det skal være piksler. Så da må vi transmute. Og så kan vi kanskje begynne med en prøvetexture. Og da har vi en sånn hjelpesyntaks, så vi kan plukke ut fra rad 0, den første texturen i lys variant. Alle pikslene i bredden og alle pikslene i høyden. Ja, høyden først. Og det her blir da en array view 2. Da er vi render-funksjonen. Den trenger å ta inn en texture. Og så i stedet for å lage opp denne pikselen ut fra UV, så velger vi fra texturen V, S, U8, US. U6. Rust er enormt streng på typer. Cannot move out of index content. Det er en utrolig spesifikk, eller, ja. En feil som jeg ikke gidder å gå inn på nå, men den forsvinner hvis vi gjør det der. Ok, så må vi ha lys og mørk variant, synes jeg. Og da skal vi lage også en enum. Og den skal ha pub. Og vi trenger å kunne flippe den. På grunn av de her når vi kaster arrayen og flipper av verden. Og så skal det representere indekser. Jeg glemte å skrive fn. Indekser inn i denne texture-oppslaget. Nord-sør, de skulle være lyse. West-east, de skulle være mørke. Sånn, da har vi datatypen vi trenger for å kaste de arrayene. Og da vil vi at når vi treffer en, når vi går bortover i X-retning, da treffer vi jo vestsiden av den. Og når vi går nedover i Y-retning, så treffer vi nordsiden av den. Så må vi mappe det når vi går utover. Og når vi transponerer kartet, da må vi flippe siden. Men for de andre transformasjonene så trenger vi ikke flippe noen ting, for det nord og sør går for det samme.
Ok. Da må vi bruke den for å velge en texture, men da må vi kunne velge den. Så da skal vi ta inn 3 dimensjoner herfra. Ja, jeg venter vel egentlig textures. Sånn. Så må vi sende inn den dimensjonen også, i stedet for å slice den ut. Så skal vi gjøre typeinferens der. Bang. Så det her er jo praktisk alt som må være der. Så har vi lyst til å velge forskjellige textures. Du skal bare sende inn hele driten. Fem dimensjoner. Og det er selvfølgelig teksturen vi skal ha. Det er det som ligger i kartdataene. Null er åpen, alt annet er indeksen til en annen texture. Ja, så en file har alltid samme tekster på alle 4 sider. Ja. Sånn er det i Sånn er det i Wolfenstein, men det ser ikke sånn ut når du har dører. For de er litt triksete. Og så skal jeg trekke fra en, bare fordi vi vil ha nullbaserte indekser inne i texture-mappen vår. Mente 1, eller? Jeg mente 1. Trekke fra 0. Det er ikke så veldig effektivt. Ok. Så da har vi en U8 som bestemmer teksturen. Og så må vi bare propagere det nedover i alle de her transformasjonsfunksjonene. Da får vi den ut her i render-funksjonen. Og så kan vi bruke den for å hente ut teksturen derfra. Da må vi ha TX delt på 3 for å finne raden, og TX mod 3 for å finne kolonnen. Og så er det feilmeldinger. Ja, ok. Ja. Det skulle vært på den linjen her. Men det er selvfølgelig fordi at vi må kaste det til usize. For det må vi. Ja, det har vi det. Nå har jeg selvfølgelig fortsatt jukset litt, sånn at det er textures inne i kartet som vi bruker. Så det eneste som gjenstår for full immersion, det er å endre fargene på taket og gulvet. De er noe sånn som det her i Wolfenstein. Men du kan jo bruke denne her for Holocaust-museet i Berlin. Det er jo også bygget opp av sånn blokkstrykk. Du får skrive anmodningen, du Stig. Du får skrive anmodningen, du Stig. Ja, vi må kompilere. På Wolfenstein-tysk. Ja, ach, mein Leben. Ja, det. Da har vi
Første brettet i Wolfenstein. Hæ? Oi. Lisbeth. Oi, det er plakater og ting. Jeg vil bare fortelle det at det er utrolig spesielt å sitte liksom og hacke alene. Og så dukker det opp masse hakekors på skjermen. Så er det sånn, yes! Yes! Trump er stolt av deg. Ja, fint. Ja, det blir det. Nice. Veldig bra. Hemmelig rom. Lim. Hemmelig brett. Her for eksempel ville det bare vært 2 hakekors i stedet for 4. Fordi at en dør der, og dørene har sånn dørene er liksom inne i cellen, så du må ha special caser da, men det er utrolig kjedelig å skrive masse ifs og buts for å få det til å funke. Men du må liksom, det kommer en ray inn her, ok, denne cellen er en dør, da må vi inn i en annen kodesti, og så sjekke liksom hvor langt er det til døren, ok, hvor åpen er døren, ok, ja, treffer vi, vi traff veggen der, da skal vi ha den teksturen. Det er bare masse jobb. Men ja, det var så langt jeg kom. Spørsmål? Dette var WebAssembly. Ja. Hvordan var broen mellom Rust og WebAssembly? Sykt lettvint. Du sender fundamentale verdier over. Bare med å sende de over. Så at du sier no mangle på funksjonen. Og så kan du ta inn en hel rekke med typer. Og så når du kaller det her så bare putter du inn verdier. Vi snakket litt om det når du var hentet sushi i sted. Men fordi de bufferene så er det en litt sånn frem og tilbake måte å gjøre det på. Der du bruker mod, det er WebAssembly-modulen. Du bruker en minneallokator fra WebAssembly-modulen. Denne her. Og da får du ut en peker som peker inn i mod sin memory buffer. Og så kan du bruke denne for å lage en typed array i JavaScript. Og det er det jeg gjør med kartet, og jeg har ikke vist at det går an å redigere kartene. Det er det jeg gjør med kartet og skjermen for å kommunisere mellom JavaScript og Rust. Hvis jeg skulle snakket om WebAssembly, så hadde jeg forberedt detaljer om de her bibliotekene som hjelper deg med å gjøre det. Sånn at du bare kan erklære at du har lyst til å bruke en kompleks type, og så får du den. Hvor fikk du all informasjonen til hvordan du skulle implementere det fra? Var det kildekode, eller hadde du noen andre ressurser? Andre ressurser, stort sett. Men jeg har vært og sjekket litt i kildekoden. Ikke så vanskelig å lese den, egentlig. Men det hjelper jo selvfølgelig å vite litt ha litt teori om hva han prøver å uttrykke. Nei, det begynte jo på en måte når jeg var liten og syntes at det var tøft. Og så prøvde jeg å skrive en raycaster en gang, for det var folk på BBS-ene som sa at det var. Og det ble jo ikke riktig i det hele tatt. Og så i mellomtiden så har jeg studert datagrafikk, så det har litt av den matematiske bakgrunnen. Og så fikk jeg boken Masters of Doom til jul. Det kan jeg anbefale varmt. Og da blusset jeg opp engasjementet mitt for å implementere denne motoren. En raycaster er det egentlig bare en raytracer i 2D? Eller er det noen andre forskjeller? Jeg vet ikke. Det jeg har lest om det er at en raycaster er altså settet av alle raycastere er et subsett av alle raytracere. Det er det jeg vet. Jeg kaller det fortsatt med raycasting i 3D. Ja, ok. Jeg lurer på om det er kanskje hvis du begynner å jobbe med refleksjoner eller
siden. Det er noe som jeg har hørt omtalt som fotonsimulering, som jeg ikke fant eksempler på nå, som er forferdelig kostbart, som ligner litt på den det ligner litt på den der illustrasjonen jeg hadde av pinhole-kamera, med at du begynner med å generere dritmasse fotoner, og så er det noen av de som treffer kamera. Og det tror jeg er en Ray Tracer. Jeg tror i en Ray Tracer så går det fortsatt ut ifra kamera. Ja, det gjør det. Ok. Ja, det gjør det. Så fotonsimulering er egentlig andre veien da. Så du skyter strålene fra kildene, og så plasserer du de ut på objektene i verden og maler teksturene nærmest. Og så kan du bestemme separat fra det hvordan du har tenkt å se på verden. Mens raytracerne skyter strålene akkurat sånn som du gjorde. I alle retninger ut, men så fortsetter de å reflektere når de treffer noe et gitt antall ganger til drit i det, eller til det var for dyrt. Og derav får du speil, blant annet, portaler og alt annet som er gøy. Har du vurdert å implementere det uten floating point? Ja, det har jeg veldig lyst til. Men det var litt skuffende å oppdage at han bruker fixed point-kalkulasjoner i Wolfenstein, som er på en måte det er jo det samme. Og så er det litt sånn hva skal du ikke høre? Hva er poenget å få det effektivt? Hvis du skulle ha det effektivt, så hadde du brukt GPU-en. Så det er litt sånn rar oppgave i det hele tatt. En morsom historie også om hvordan de portet dette til iPhone, hvor de da tok og reverse-engineerte for å kunne bruke GPU-en for å faktisk gjøre en endring her. Den webside Fabian Sanglar, tror jeg heter, som gjør reverse-engineering og beskriver massevis av gamle motorer, inklusive Wolfenstein og Doom her til sterkt anbefaler. Masse interessant her. All right. Da tror jeg vi skal videre i programmet. Jeg tror jeg har brukt nok tid.